Nå skal jeg vise hvordan du lager lasagne. Det er ikke vanskelig, bare moro. Det første vi begynner med å lage basen, det som skal bli den røde sausen. Og vi begynner ikke med kjøttet, men vi begynner med grønnsakene. Sånn, på langs, og så på tvers. Sånn, da tar vi løk. Her er det egentlig greit å hakke det sånn at det blir omtrent like store biter som gulroten og som selleristangen. Dette her nå, alt sammen, opp i panna. Sånn. Godt med olje skal vi ha på. Det skal nå få til å steke. Og legg merke til, nå må jeg ikke i hvitløken, fordi hvitløken blir så fort svidd. Så den tar vi i først nå. Nå er løken gyllen, fin, ven og vakker. Så da skal vi steke kjøttet. Når kjøttdeigen har fått fin farge, da er det på tide med tomatene. To bokser. Sånn. Litt sukker. Vi skal ha noen krydder. Sånn. Jeg er ganske reis med krydderet. Nå skal den sausen få lov til å stå og bare koke på litt svak varme. Og i mellomtiden skal vi lage den andre sausen. Den hvite. Da begynner vi med smør. Da tar vi i hvetemel. Og så har vi litt og litt melk. Sausen har blitt fin. Nå skal vi bare smaksette den med litt kyllingbuljong. Et lite triks som skal spisse opp denne sausen er litt sitronskall, så det bare river jeg rett nedi. Hvit saus klar, rød saus klar, da er det på tide å legge den opp i formen sin. Først legger vi den et lag da, med den røde sausen. Så er det pastaplater. Vi legger den nedi. Så er det den hvite sausen. Da tar vi halvparten av den hvite sausen. Legger vi den over. Da er det. Og så nytt lag med rød saus. Legger vi på den. Og nå kommer det jeg gleder meg til, den store finalen. Og det vi skal gjøre nå er gøyalt. Vi skal ta en ost. Dele den i to, så at vi får to skikkelig tjukke skiver. Legge dem i en grillpanne, og så vippe den opp av lasagnen. Sånn, nå er den klar for ovnen, og ovnen har jeg heldigvis rett bak meg, så vi bare setter den inn her på 220 grader. Det er ikke lang tid den trenger nå, kanskje bare 10-12 minutter. Minutter har gått, og nå har denne herligheten det jeg synes er forferdelig å tenke på, at det er minst kanskje 2 minutter til jeg skal sette tenna i denne fantastisk deilige lasagnen. Jeg håper du blir fristet til å lage denne her. Jeg lover deg, dette blir suksess.